Nå jeg på vei for å prøve å jobbe som elektriker. Hallo! Hei, hei! Så hyggelig. Hvordan skal du være lærlingen min I dag? Det skal jeg, Jenny. Hyggelig, Iselin. Kult! Ja. Kan jeg bare begynne sånn her? Nei, det kan du ikke. La oss få på deg noen nye klær, og så kan vi begynne. Ja, kult. Yes. Vi har fått lik hermet til sveisen nå. Ja. Jeg må si jeg føler meg litt som en sånn russ med helt ren russebukse. Det litt teit at den så ny. Det vel noe gipsstøv på gulvet her som du kan... Ikke dette litt smart da, så ser jeg litt mer ut som deg. Og litt verktøy, kan jeg låne litt verktøy? Ja, du kan alltid få et eller annet. Her har du noe skrutrekker og... Hva det du gjør nå? Akkurat nå så trekker jeg datakabler. Dette bredbånd? Ja, det kommer til å bli det. Det kommer til å bli det. Da skal vi begynne med å strekke dem ut. Ja. Fordi at nå det med en klinge. Det det, vet du. Det skal det ikke være. Nei. Da har vi en stigen her. Gud! Ta den da. Var dumt at det skvatt sånn. Så kan du begynne her borte, Jenny. Nei, det går fint. Få respekt på arbeidsplassen. Da dytter du og jeg tar imot. Ja. Ok. Det eneste vi bruker glidemiddel. Du bruker glidemiddel, ja? Ja. Det kan brukes til så mangt, altså. Ja, da. Så tar vi den gjennom her. Ja. Sånn. Jeg svette. Jeg blir ganske sliten, jeg. Ja, det bra, det. Ja. God trening, det. Ja. Hvordan blir lærlingene tatt hensyn til? Får de prøvd seg på mye? De får prøvd seg, det gjør de. Og man må være tålmodig og gi dem en sjanse, da. Det ikke så lett å begynne ut I det ukjente. Nei, ikke sant? Jeg husker da jeg begynte å lære, jeg hadde jo så å si aldri holdt I en batteridrill før, så det var litt tøft. Men hva skal vi gjøre da? Her skal vi ha opp varmeovn og lys. Så vi skal ha opp downlights akkurat her. Skal vi sette opp downlights? Mm. Nå, dette jo morrejobben, det jo kremjobben, for det går så lett. Dytter jeg litt sånn. Å, faen, unnskyld. For nå har vi allerede fått et hakk I den, og da kan vi ikke bruke den lenger. Men det går fint. Sånn. Der! Sånn. Da blir det lys. Yay! Bra! Kult! Så for en produktiv og deilig dag. Nå har jeg trukket en dataledning og skrudd opp to downlights I dag. Føles veldig, veldig godt. Thank you.